Norsk Elite Wrestling presenterer Wrestling Show på Tønsbergmessen 2013. Opplev publikumsfavorittene. Fargerike karakterer. Tøffinger og slemminger. Og ikke minst den regjerende mesteren i Norsk Elite Wrestling. Wrestling er actionfylt sportsunderholdning med knall og fall, spektakulære stunts, spenning og høy showfaktor. Wrestling Showet er tidenes første i Tønsberg og passer for familier, ungdom og voksne.